jeg synes jo det strålende at Nasjonalmuseet har kjøpt sitt første bilde av min farmor Sofie Wernskjold. Hun var visst nok ganske omsvermet av herrene. Frøken Thommesen fra Kragerø, skipsrederdatter, så kom Sofie Thommesen til München i 1876 om høsten. Men før det så hadde hun gått på Knut Bergsliens malerskole i Kristiania. Han hadde jo en egen dameklasse som det finnes flere veldig artige gruppebilder fra. Hun kom jo da til denne privatlæreren i München, og hans spesialfelt det var vakre unge damer. Og gjerne i sånn brystutsnitt. Og det er jo akkurat det som ble Sofies sterkeste felt. Dette maleriet Tankefull, det er jo utført i München, og der var hun jo uten sin familie. Så det må være en venninne, det er i alle fall ikke henne selv. Men man ser at det er en blomsterpotte med en azalea i bakgrunnen. Så det er jo malt i et hjem. Og det var jo nettopp for å bli flinkere til å tegne at Sofie Thommesen spurte unge Erik Wernskjold da, om hun og en venninne kunne få bli hans elever og lære mer tegning av han. Men det utviklet seg jo da etter hvert til et hemmelig kjærlighetsforhold. Og det er noen morsomme vitnesbyrd om det. Det er et lite sånn visittkort skrevet i all hast. Liksom, møt meg da og da, innerst i gangen til venstre. Og de var jo med i dette utrolig rike og verdifulle norske og nordiske kunstner- og studentmiljøet i München da i slutten av 1870-årene. Og der var jo Eilif Petersen og Christian Skresvik, Møllersønnen fra Modum, Karit Bakker og Kitty Kielland og en hel gjeng med unge norske damer som senere giftet seg naturligvis og forsvant ut av bildet. Erik, han blir plutselig fryktelig syk i München våren 1880. Men så reiser han til Tirol, og der tror jeg Sofie ventet på ham. Så forlover de seg offentlig. Derfra så reiste de til hennes hjemby Kragerø, for da hadde jo katastrofen skjedd at hennes pappa, konsul Thomas Thommesen i Kragerø, han gikk jo fullstendig fallitt. Det hadde skjedd da våren 1880. Salg og forsøk på salg av alt, hjemme, innbo, løsøre, gården, Frøvik, til og med kuer og sengetøy, alt ble solgt på tvangsauksjoner. Erik Wernskjold fastholdt mot sine foreldres uttrykte ønske å gifte seg. Og det var jo en katastrofe på alle måter, sosialt og økonomisk. Erik og Sofie giftet seg i Paris i begynnelsen av mai 1882, og de blomstret jo begge opp på mange måter etter at de flyttet til Paris fra München. Hun og Erik tilbrakte sine hvetebrødsdager i en liten landsby som heter Villiers-le-Bel, nord for Paris. Og der malte de hverandre. Det er et nydelig lite bilde. En slags ektepakt. Forsommeren 1882. Og der har hun malt han. Og han sitter borte ved vinduet. Det er vel et pensjonat de har leid seg inn i. Og han sitter og røyker og tenker. Og så har han malt henne sittende ved et bord, bøyd over et arbeid og med nesen helt nede nesten i papiret. Der kommer det
inn det at hun var jo veldig nærsynt. Og der sitter hun med maleranselen ved siden av seg på gulvet. Da var de begge fortsatt malere. Og hun fikk malt et ganske nydelig lite landskap den sommeren. Og det varte jo ikke lenge før hun malte sitt siste bilde også. Og det skjedde i 1884. Hun deltok på statens første kunstutstilling den høsten. Og da var hun veldig forventningsfull, men da opererte hun på et felt hvor hun ikke var hjemme, så det ble ikke så vellykket. Så det ble nærmest fortiet i pressen, det bildet. Og det tror jeg gikk så inn på henne, så hun... Jeg kjenner ikke til noe maleri etter det, altså. Og det kan jo dukke opp nye og ukjente malerier av Sofie, for det er tydelig at hun har malt en god del, altså, som hun har prøvd å få solgt gjennom ulike kunstforeninger rundt i Norge. Jeg synes noe av det som har vært drivkraften gjennom alle disse årene jeg har arbeidet med dette prosjektet, som nå munner ut i et stort tobindsverk. Det som har drevet meg har jo vært ønske om å få vite mer om henne og om min farfar Erik Wernskjold.